Ja, riktig god morgen fra Merida. Det blir en varm dag i dag også. I går hadde vi 43 grader. Det blir ikke like varmt i dag. Ja, jeg spiller ikke Angry Birds. Det er ikke nødvendig. Jeg kan se dem fra soveromsvinduet mitt. Nå kommer noen videosnutter tatt tidlig i dag i Merida. Noen fine og noen ikke fullt så fine. Akkurat grumset i botten på kanalen er gjerne ikke et vakkert syn, men det er jo så tørt da at det er veldig vanskelig å tro at det skal være vannføring i kanalen nå. Så det er vel nok så naturlig. Dette er industriområdet rett i nærheten av oss. Det er jo ikke noe tung industri som foregår der heldigvis lenger da. Det var et smelteverk tidligere, men det verket som er nedlagt, og godt er det. Jeg vil bare ønske dere alle sammen en riktig, riktig god mandag. Etter langtidsvarslet kommer været i Stavanger, og etter det så kommer det en reprise og en videoblogg i fremdelen fra tid til dagen. Så hvorfor ha det riktig, riktig godt? Her skal vi vel ha det litt for varmt, er jeg redd for. Stavanger, the most beautiful city in the world. Du skal få en dag i morgen uten regn og med sol. Ja, den kommer i morgen. I morgen blir det faktisk fint vær i Stavanger for en gangs skyld. Det blir ikke voldsomt varmt, altså, men det skal i hvert fall ikke regne. Det er jo enda noe. Åh, for et vær. Og så skal snart vær VM i sykkel i Bergen, og det er jo enda verre vær der enn i Vestlandets hovedstad. Hvordan skal dette ende? Med hetebølge i Spania og kunne hatt et mer jevne fordeling. Jeg har sagt det så mange ganger før at det begynner å bli rett og slett ganske kjedelig. Dere får ha en riktig god mandag og en fantastisk flott uke hvis dere kan. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Thank you.
skal folk ut og ut noe først enn det. Du skal folk ut. Et av de beste stedene i hele Extremadura er Playa de Medellin. Og et av de beste stedene på Playa de Medellin er Noas Ark, Chiringuito de Noas Ark, som, eller Arca de Noa, som det selvfølgelig heter på spansk, så, som ligger med bredden av Rio Guadiana. Her serverer de forfriskninger og mat i stort utvalg. De er spesialister på grillet mat, og ikke minst på grillet kylling. Det skal vi se på senere. Vi kunne se litt på livet her langs elven først. De har nok å gjøre disse kelnerne, men nå har han fått vår bestilling på grillet kylling og poteter med litt spesielt tilbehør. Det er spennende å se hva det er. Man har jo prøvd den varianten før. Han anbefalte det. Det koster jo bare 50 cent ekstra. Ja, folk driver og fisker her i elven. Men sjansen for å få fisk er ikke så stor, for fisken er veldig mett. Han blir matet. Med alle matporsjonene så fyller det jo et helt fat med brød. Og folk gir jo det til endene, da, men endene får ikke så mye av det. Det meste går til fisken. Så de er stappmette av kvitt brød, disse fiskene. Ungene synes det er veldig festlig å kaste brød ut til fisken og se når de hopper opp og spiser dette. Jeg synes også det er ganske morsomt. Av og til er det jo mye ennå, da. Men akkurat denne dagen så var det bare fisk som tok brødet. Ja, det går jo an å prøve fiskestang. Noen på land og noen ute i elven. Sjansen for å få noe vil jeg vurdere som veldig liten. Som sagt, for fisken er mett. Det er noen som av og til går rundt med håv. Hiver brød ut i, og så går de med håv. Og de klarer å få litt av og til. Og det er god matfisk, det er en fin ren elv, så det er god matfisk dette her. Det er ikke min favoritt, jeg har fått den servert på noen barer av og til. Og det er ikke min favorittfisk, jeg liker bedre saltvannsfisk enn denne her elvefisken. Men det er ikke noe feil på kvaliteten. Ja, nå er vel snart maten ferdig, kan jeg tenke meg. Det er vel på tid å gå inn på Chiringuito Arca de Noa, Noas Ark, og se på det, spise det, det er bare så helt utrolig godt. Og så har du jo bare den utsikten der når du sitter og spiser. Ja, nå er maten på bordet. Man har fått en krokke med lettøl, og kyllingen er servert, så nå venter vi bare på potetene, som da skulle serveres med noe ekstra tilbehør. Og nå ser jeg kelneren er på vei her. Får vi se hva han kommer med. Se der kom tilbehøret.
det er i hvert fall franske poteter, det er jo lett å se. Og så steikte paprika. Og så bort i farra. Ja, hvorfor ikke? Det var jo en annerledes fri. Og jeg må jo bare si det smakte nydelig. Men det er kyllingen som er det store her på Noahs ark. Den kan jeg bare anbefale. Det er helt utrolig godt. Så hvis du har sjansen, så ta turen til stranden i Medin. De åpner 1. mai hvert år. Og så stenger de den første søndagen i september hvert år. Etter middagsservering, så det er ikke åpent på kvelden den søndagen. Jeg synes de stenger litt for tidlig. Men det er faren for flom. Det er dårlig erfaring. Og vi har jo sett alt dette her stå under vatten. Men det begynner å bli mange, mange år siden. Jeg har lagt en video her fra Castillo de Medellin. Den ligger på YouTube. Jeg kan bare anbefale å se den. Veldig, veldig kjekk plass, Medellin. Både byen, stranden og ikke minst slottet.